Da er vi fremdeles i Fish River Valley. Det er i Ai-Ai, som betyr veldig varmt. Varme kilder. Så her har jeg bestemt meg for å ha litt luksus. Få meg litt støv. Så da skal vi ta en liten omvisning her. Først inn et lite kjøkkenområde. Eller hva det heter. Ja, da har ikke reddet bagasjen enda. Så har vi en liten trapp ned. Vi da kommer inn soverom. Ganske spacious unntaket. Det alt man trenger. Alltid koselig når jeg har pyntet litt. Og så, blir det rart man skal se. Her da min utendørs dusj. Gud vet hva jeg skal med det. Videre, den døra skal vi se på etterpå. Her badet. Her ryddig og pent og fint og alt man trenger. Og så kommer det og døren med det morsomme bak. Og så der. Og så åpner jeg. Det er så galt også å ha dør og rett ut på spa. Dette kan bli fun, da. Dette!